PFM-TV 1985, kodord HLG. I kveld skal vi diskutere ringvirkningene. Det er en følge av manglende statlig støtte til PFM-TV 1985, kodord HLG. Og med oss i kveld i tribunalet er Per Edvin Dofil. Ja, hvordan følger deg foran entring av diskusjonsmobilen da, Per Edvin Dofil? Nei, fantastisk! Ja, da kan du entre. Jo, takk skal du ha. Og hva tror du ringvirkningene vil være for den lokale infrastrukturen? Jeg tror ingenting. Velkommen til BFM TV Nyhetene. En polakk ble i går tatt på fersken mens han stjal en utendørsmotor. Utendørsmotoren var på 55 hester og merket Yamaha, 1978-modell for øvrig. Mannen ville ikke tilstå, men det brøt sammen da han ble politigrevet. Som vi hører, så er det knyttet til mye kontroverser rundt ned til skjæringen av den offentlige støtten. Hva synes du egentlig om statsrådene? Egentlig så synes jeg det at de er det de kjent spiser. Dritt? Nei, grønnsaker. Jeg forstår. Ja, da er diskusjonsforum over. Hva synes du om diskusjonen? Fint. Ja, takk for at du deltok. Ja, vi er enige om å være uenige. Takk for nå. Og til dere hjemme, følg med neste gang da vi diskuterer PFM TV 1985, kodord HLG. Takk for nå, dere. Ja.